litt for til tider. Da spjærer jeg et par ganger, men jeg sier at... Nei, den ble ganske ille å sette... Så det litt sånn som elgen over veien, altså. Du ser han ikke før han kommer, og da gjør det virkelig opp til toppen. Ja, det jo skakkskjørt, altså. Det ikke aldri man kjører videre. Nå kommer han i 80, liksom. Ja. Da avslutter vi her fra studio i dag. Ha det godt!